Lofoten Bergslalom er jo egentlig et event. Jeg og Jukke har jo vært litt rundt og reist og vært med på en del bergslalomkonkurranser. Og så har vi jo egentlig sett for oss bare å få en konkurranse opp hit da. Så det har jo, jeg har jo tenkt på det nå 1,5 år eller noe, og i år så fikk vi det endelig til. Når Snowboardforbundet ville være med å arrangere det, og vi har Kongstien Alpinsenter som er sinnssykt kule og behjelpelige. Ja, det har jeg egentlig bare balla på seg, og så har det jo blitt et event, så vi får håpe det går bra. Mount Baker Bergslalom har jo mye inspirasjon på oss da. Jeg har jo hatt base der i 5 år og kjørt masse i anlegget der. Og den viben du får der er jo nostalgi liksom. Det er jo helt sinnssykt bra event da. Så er det jo kult med bergslalom nå. Nå som snowboard er så blitt så komplisert med liksom quad flipper da. At du liksom kan ta det tilbake til litt gammeldags og få med flere folk da, som er interessert i å være med og konkurrere, ikke sant? Det er en sinnssykt bra greie. Tirsdag kom Emil opp, så da har vi fått veldig mye hjelp. Så vi har fått opp en del hever her, så vi driver og graver og styrer nå. Så egentlig så ser det veldig lovende ut. Så jeg tror det blir veldig bra, altså.